Jeg blir glad i veldig mange sanger, og det er jo en som har hatt en helt spesiell nådegave til å skrive sanger, og det er Åge Samuelsen. Man kan si mye rart om Åge Samuelsen. Han har vært en fargerik person, men du verden hvor mange gode evangeliske sanger han har fått av vår Herre og Mester. Kjære Jesus, jeg kommer til deg som jeg er.